følger og rekker. La oss starte med definisjonen av følger, som er en veldig teknisk definisjon, men vi må bare gjennom det, og så skal vi se på noen eksempel som gjør at det blir mer forståelig. En følge er en funksjon f. Funksjon f fra mengden av positive naturlige tall n pluss til en vilkårlig mengde m, altså fra n pluss til m, der n pluss er mengden av alle naturlige tall, og m er en vilkårlig mengde. Kommentar. Følger kan bestå av tall, punkter, vektorer, funksjoner eller andre matematiske objekter. Rekke. Definisjon. En rekke er en sum av leddene i en følge. Eksempel. Følger og rekker. A1, A2, A3, A4 og så videre er et eksempel på en følge. Den tilhørende rekka er nøyaktig det samme, men med pluss mellom dem. Ti i nullte, som er 1, ti i første, ti i andre, ti i tredje, ti i fjerde er også et eksempel på en følge. Den tilhørende rekka er det samme, men der vi har pluss mellom ledda, sånn som dette. Minus 2, 0, 2, 4, 6, 8 er også et eksempel på en følge. Den tilhørende rekka er de samme elementer, men med pluss mellom. X, 2x i andre, 3x i tredje, 4x i fjerde, 5x i femte, 6x i sjette osv. er et eksempel på en følge. Den tilhørende rekka er de samme leddene, men med pluss mellom. En minus e i xd, e i 2x, minus e i 3x, e i 4x og minus e i 5x er også et eksempel på en følge. Den tilhørende rekka er de samme leddene, men med pluss, der de har summert opp alle leddene. Så hvorfor sier jeg det da når det er minus der? Jo, la oss se. Det er altså pluss parentes minus e i xd, når vi tar den første der for eksempel. Og da ser vi at pluss og minus, det gir minus e i xd. Altså, siden vi skal legge til et negativt ledd, så ser vi det at plussen foran her, det er fortsatt når vi skal summere dem, men pluss og minus gir minus. Summetegn. Vi bruker ofte det spesielle summetegnet sigma, som er en gresk bokstav, når vi skal summere leddene i en følge. Dersom vi har en sum Sn med n ledd, Sn lik A1 pluss A2 pluss A3 heit opp til An, derfor subskriften n der, så kan denne summen skrives på en mer kompakt måte. Nemlig, Sn er sigma med en, der hvor i er en summasjonsindeks som starter på i lik 1, sånn som her, og slutter på n, sånn som her. Så dette her er to ekvivalente måter å skrive en og samme tingen på, en sum Sn, mens denne er mer kompakt, men her har vi skrevet det ut eksplisitt. Og husk det at det her er på formen sigma i er lik start og til slutt. Det er den formen den her er på. Eksempel. La AI være i pluss 1 i andre. Hvor i er da summasjonsindeksen som starter på 1 og går oppover helt optimendelig i dette tilfellet. Oppgave A. Skriv ned de fire første leddene i følgen.
Oppgave B. Skriv ned de fire første ledda i rekka. Oppgave C. Finn summen av rekka med fire ledd. Løsning. Oppgave A. Følga. Da er det denne følga vi har, så vi skriver opp igjen det som var oppgitt i oppgaveteksten. Den kan være grei å ha. Da ser vi når i lik 1, så har vi her 1 pluss 1 er 2 delt på 1 i andre, som er 1, altså 2 delt på 1. Så har vi i lik 2. Da har vi her 2 pluss 1 som er 3, delt på 2 i andre, som er 4, altså 3 fjerdedeler. I lik 3, da har vi 3 pluss 1 som er 4, delt på 3 i andre som er 9. Da er vi der. I lik 4, da har vi 4 pluss 1 er 5, pluss delt på 4 i andre som er 16, altså 5 sekstendeler. Da har vi skrevet opp de fire første ledda i følga. B. De fire første ledda i rekka. Det er akkurat det samme, men med pluss mellom her nå. Så da har vi de fire første ledda, og rekka er bare å sette pluss mellom, ikke komma. Løsning C. Summen av rekka med fire ledd. Da skriver vi opp igjen AI, som i dette uttrykket, oppgitt i oppgaveteksten, for det kan være greit å ha denne foran seg når vi skal løse oppgaven. S4 er lik A1 pluss A2 pluss A3 pluss A4. Dette kan skrives på en mer kompakt måte med summasjonstegn, nemlig summindeksen som starter på I lik 1 og slutter på 4 av ledda AI. Altså, vi kan skrive det på denne måten, der summasjonsindeksen starter på 1 og slutter på 4 av leddene AI. Og da setter vi denne her inn dit nå, og da skal I-en summeres fra 1 til 4, og vi får 2 delt på 1 pluss 3 delt på 4 pluss 4 delt på 9 pluss 5 delt på 16. Setter vi inn det i en kalkulator og får 505,144 deler, eller med desimaltall 3,507. Da har vi funnet summen av de fire første ledda i rekka.